so in love with you. You got me down again. Velkommen til vloggen! Det er 7. desember! Ja, det er 20 dager til, det er 20 dager til bursdagen min. 7 dager til bursdagen hans. 20? 20 dager til bursdagen hans. Jeg er bursdag, jeg er faktisk 7. mars, så det er ikke så lenge til... Det er måned til i dag! Det er ikke lenge! Det var ikke 7 år. Zoomer som har kamera på den. Åh, en måned! Vi har... Vi har klukka. Så her er læreren på. Kommer nå. Nei, du, jeg tror ikke du kan bli. Vi skal se på film. Dette er mitt favorittfag. Er det ditt favorittfag? Oi, hallo. Nei. Det er en bange. Det ser litt bra ut som det er kjempe. Ja, veldig bra. I dag har Amalie spist banan. Behalve banan. Og en mandarin eller kreventin. Åh, trøtte gjengen. Amalie fikk ikke filmet så mye i går. Du var opptatt med lekser. Jeg filmet sin tjeneste. Amalie. Du sitter i timen første dag. Ja. Hei! Hva er klokka? Du låter for dette. Og så etterpå så har jeg enten historie eller religion. Og så er jeg norsk. Valgfri bøyer. Si hei til vloggen. Vi skal filme oss selv. Men gud, jeg er også av meg. Har du telefonen min? Ja, det er sant. Ikke på, det er bilder for deg. Ser dere hva? Jeg er redd. Jeg har aldri gjort det hele mitt liv. En gang på spanske tidligklasse, men det var ikke mer enn det. Det er ikke på skjønt. Hei, hei. Hva er det? Bildet? Bildet trenger jeg da. Nå, 1, 2, 3. Kom igjen.
Jeg er ikke søt til deg. Åh, jeg er med Gust! Hey! Hey! Nå er vi ferdig på skolen. Og nå skal vi filme en video som kommer 11. desember, tror jeg. Så det blir veldig hyggelig å filme, så Katinka er med for å hjelpe meg. Jeg får håpe at det ikke er så veldig mange folk her, fordi da får vi ikke filmet det her bare det. Nå er vi i Tønsberg, og vi skal egentlig shoppe litt og kikke litt og sånn. Og jeg vet ikke om jeg tar med meg kamera, fordi jeg synes det er litt sånn kleint å filme inn da, egentlig. Men jeg tror jeg bare tar med kamera og putter det opp i veska mi, og så... Ja, vi får se. Så nå skal vi på Mac-en. Haha, le litt. Hva er det så søt du har nå? I worry about the weather. Waiting for snow. And each day I... Da har jeg kommet meg hjem, men nå skal jeg åpne kalenderen, for den har jeg ikke åpnet enda. Den jeg holder lager. Åh, nattkrem! Så nå har jeg nattkrem i den her. Så har jeg den vanlige som jeg fikk, som den var litt tjukkere. Og det jeg skal nå, det er det at jeg skal gjøre ferdig det jeg startet på lyst da, når jeg var filmet med Katinka. Jeg kan ikke helt si hva det er enda, men jeg skal i hvert fall gjøre ferdig det. Ja, det blir gøy! My time of the year. There's a feeling I remember from the time when I was young. On the last days of December, me and you and everyone, we would run around the big house where your cousins used to live. And we'd do lots of things I know our folks would not forgive. Jeg er glad for kvelden, og det skal nå egentlig bare legge meg. Tusen takk for at du så på dagens vlogg. Jeg beklager for det første at første dagen ble veldig dårlig, fordi jeg filmet nesten ingenting, og andre dagen så filmet jeg på skolen. Jeg sa at jeg ikke kommer til å gjøre det. Ups, ja, sånn var det. Tusen takk for at du så på dagens vlogg, og så ses vi i min neste. Ha det!